Da er vi glad for neste forelesning. Jeg tror batteriet skal være i 3 timer. Og da kan vi begynne med kapittel 3. Men før vi begynner på kapittel 3, så gjør vi sånn som vi alltid bruker å gjøre. Tenk en kort oppsummering fra sist. Det vi hadde om sist var jo da organisering av logistikk, med fokus på det som jeg liker å kalle kvalitativ logistikk, der han kobler altså logistikk og markedsføring. Og hovedpoenget, sånn som jeg leser kapitlet og prøvde å formidle det sist, er at det er 2 ting som man fokuserer på i tillegg til trade-off, og det er hva slags kanaler kan velges. Og så brukte vi et par eksempel på kanalvalg med Apple og McDonald's som ene typen. Og så ser vi litt på trender. Men hovedtemaet i dag, det er kundeservice. Hva er det? Hva slags element er med? Hva er nytt med kundeservice når kundene ikke er lokale, men spredt over hele kloden? Det er alltid et spørsmål om hvor mye service du skal tilby. Men jeg tror det går an å konkludere Gordon og si at det er bedre med litt for mye service enn litt for lite. Men det finnes visse barrierer, det koster selvsagt, så det, til slutt så blir det et spørsmål om du er villig til å bære kostnadene. Og for enkelte bedrifter så kan det være sånn at hvis du ikke er villig til det, så kan det være en dårlig strategi. Og så kommer det helt til slutt hvordan du kan forbedre servicen, og hva er det som skjer hvis du ikke har god, men dårlig service. Og så må du si bittelitt om hvordan man da sannsynligvis tar på fronter. Vi må planlegge en bedriftsekskursjon. Jeg kan tenke meg at vi har den allerede i februar, og da begynner det å haste litt. Men det jeg vil ha forslag på dere er jo da, jeg har allerede lovt jeg har en bedrift, vi må ha 2 til, men det kommer å tende helt mot slutten. Og har det spørsmål, så i alle fall ikke til noe ring, så da må du bruke e-post for å nå meg. Min siste utvei er selvsagt å bruke et forum på fronten. Men det her blir selvsagt at de ikke bruker all verdens av det, men gi meg et tilbakemelding hvis de ønsker å bruke det. Da er vi i gang. Først med oppsummering. 2. kapittel. Egentlig det som på engelsk heter place, eller på norsk hva hender du skal gjøre, hvordan du skal velge, når det handler om kanalvalg. Og poenget er da, hvordan når du kundene, hva slags kunder ønsker du nå, og hva slags service ønsker du å gi kundene dine. Og det som går igjen i det kapitlet, og det gjelder både Apple og McDonald's, er det som vi kaller pipeline-tankegangen. Det er altså et ytterpunkt i kanalvalgstrategien. Det motsatte ville være en salgsagentstrategi, altså der du sender varen ut til en agent eller en representant, og han kan ha mange andre varer enn de du ønsker å få solgt eller produkt. Og det betyr altså at det motsatte av pipeline-tankegangen, at kunden ikke er helt sikker på hvordan han finner produktet ditt, og det er i alle fall ikke sånn at han finner bare det produktet du ønsker å selge. Og du kan risikere at produkter du sender ut blir skadd undervegs, eller altså ikke er fullt ut da du tror kunden får, for det skjer noe i kanalen som gjør at det endrer kvalitet eller form. Så de 2 selskapene vi brukte sist har altså samme kanalvalget, men salgsstrategien er jo helt forskjellig. Men grunnen til at de velger pipeline er jo, som jeg sa sist, det at du oppfører et lukket system, og det enkleste de illustrerer med er altså det gassrørlegen, den som går fra Aukra i Romsdalen til Islington i nordøst England, som er altså et lukket system, det heter Langeled, og går direkte til kunden utenom å bli, kan man si, flytta ut av systemet, blir ikke skadd undervegs, det kommer fram i den form det blir sendt av gårde,
og så skjer salget fra et fast punkt. Det betyr at Apple har sine egne utsalg, og McDonald's har det sikkert sett selv her i Molde, har sitt eget utsalg, og det er ingen tvil om hva som er i den McDonald's utsalg, så du slipper å lete etter det. Det er for oss usynlig i gatebildet med den logoen de har. Men vi var innom det sist, His Master's Voice, eller HMV, som heter det på utenlandsk, og Virgin har gjort det samme i Storbritannia. Og det betyr at når du går og leter etter en musikkbutikk, hvis det fortsatt gjør det da, i London, så kan du finne en der står med store bokstaver HMV, eller Virgin. Grunnen til at vi liker å ta med Virgin er at Virgin er mer enn bare musikk, selv om det er der det begynte med. Og eieren har da beveget seg over i andre markeder, spesielt på slutten av 80-tallet og 90-tallet. Så det er ikke alt der det står Virgin med store bokstaver at du kan forvente å finne musikk, men da skal man komme til at det er litt ut i gjennomgangen av emnet. Salgsagent, eller kan si, at noen ser på deg, er da gjerne at det blir selgt i senter. Og da må du kanskje også, at vi sist nevnte blomstereksempelet, der du flytter produksjonen av tulipaner fra Nederland til Kenya. Og hvorfor gjør du det? Jo, du har billig flytransport og enklere og billigere fremstilling av tulipaner i Kenya. Og du har en teknologi som gjør at tulipanene er like ferske, eller jeg får se like ferske ut, når de kommer i butikken, enten de kommer fra Kenya eller Nederland. Så det er vel det mest slående trekket ved de siste, la oss si, 10-15 år av internasjonal logistikk. Ny teknologi som gjør at selv ferske varer ikke er produsert lokalt, men bare selgt lokalt. Og da er tulipaneksempelet der vi kan kalle massekontakt eller masseproduksjon. Det betyr at kunden er en av mange. Det er ikke helt klare kriterier for hvordan du skal nå han. Men du har så mange at du trenger ikke samme fortjenestesmargin hvis du husker den gjennomgangen av Porter-modellen. Du trenger bare lite overskott for å dekke det, for du kan selge så mye mer. Og i de to eksemplene som jeg nevnte med blomster, så er det vel sånn at verdien av blomster er stor per gram blomster du selger. Og det er det som gjør at du flyger blomstrene fra Kenya hit. Det andre eksempelet var altså vin. Og verdien av vin du kan frakte i et stort transportfly, jeg tror det var forholdsvis mange millioner, som gjør at du kan lett betale for den ekstra kostnaden av transport som skjer med fly. Alternativet vil være å sende dem med båt. Og grunnen til at det er så viktig å selge med fly, er at når produktet er klart til forbruker, så er det mest verdt hvis det kommer fram innenfor en tidsfrist, og den tidsfristen er så kort at du kan ikke bruke andre alternativ enn fly. Og hvis du kikker nøye på eksempelet, så er det sånn at flyet faktisk vel så ofte er før fristen for å lande og nå ut til kunden, enn det er på eller nøyaktig etter fristen. For både flyselskapet og selskapet som frakter vinen har begge interesse av at det når frem, for begge tjener på det. Så skal man litt attende til når vi snakker om innkjøp senere. Grunnen til at det oppstod det markedet her, var jo da at fly som fløy fra Europa til Kenya, eller til Kenya, uansett hva den var ifra, ikke hadde så mange passasjerer som skulle fra Kenya og andre vegen, i dette tilfellet til Europa. Det betyr at det er ledig kapasitet, og kanskje ikke de har sjekket det, men det er veldig lett å ta ut flysetet og gi plass for mer godstransport. Og da er vi tilbake til det som heter kombirute i gamle dager, for eksempel på Vestlandet. Bussen hadde to deler, en for gods og en for passasjerer. Forskjellen på buss og fly, at fly kan selv bestemme, eller flytransporten den ene, hvor stor del av flyet som skal gå til godstransport,
og ikke passasjertransport. Men det betyr at det ledig transportkapasitet, en ny, mer avansert teknologi som helder blomstrende ferske, eller han kan selge eksklusiv fransk vin, som er helt ny, og ingen har fått kjøpt den før på et bestemt tidspunkt. Og det han får til er at produsenten får tilbud om rimeligere transport for det ledig kapasitet. Han kan ha til med egne opplegg, som Antonov eksempel er et eksempel på. Det, jeg tror det er det største transportflyet som finnes i verden, og det kan ta med seg forholdsvis mye vin, og dermed har høy verdi. Men det er litt av det samme vi ser når FedEx etablerte seg i USA, og da ser vi at selskapet som flyger eller står for logistikk av klingen inn, som du outsourcer, inngår da i et tredjeparts eller et fjerdeparts logistikkopplegg. Det vil si at selskapet som transporterer overtaker en del av logistikken din, så det gjør ikke lenger skyld. Og så helt til slutt snakket vi sist om det som heter trade-off-modeller. Til forskjell for det jeg har lært i logistikk tidligere, tror vi, så er det ett element i tillegg til ordreplassering og lagerholdskostnader, og det er transportkostnader. Og det som endrer tilpassningen da, er at det går an å velge lager i forhold til hva transportkoster. Og som vi forhåpentligvis visste sist, så betyr det at hvis du har færre lager, så får du mer det som engelskmenn kaller premium transport, det, som vi på norsk vil kalle dyrere transport. Det betyr da at hver enkelt leveranse koster mer i form av transport. I motsetning til å velge alternativet, der du har masse transport, rimelig masse transport, fra mange utsalgssteder, slik at du har ulik strategi du kan velge. Og da konstaterte vi da sist at det er en grense for hvor mange eininger du kan velge å transportere i et dyrt opplegg. Men det vi ser da er at det er det som er forholdsvis dyrt, da har du forholdsvis få eininger. Det er en masse transportløsning, så har du ikke sagt det motsatte. Du frakter veldig mye. Og da er vi over på det som vi snakket om sist, at det er logistikk eller supply chain management, kan vurdere ulike opplegg. Det er ikke sikkert at alternativet vi bruker i dag fungerer når vi går internasjonalt. Eller for å si det rett ut, det vil være veldig sjelden sånn. Men ulike internasjonale løsninger bør vurderes etter kort som vi får erfaring med det. På sett og vis er Norge et slags internasjonalt marked i den forstand at det er langt mellom ytterpunktet i Norge. Hvis du skal ta deg fra Nordkapp til Kristiansand, så tror jeg avstanden er lengre fra Nordkapp til Kristiansand enn fra Oslo til Roma. Og da ser du at det har jo krysset stort sett Europa. Slik at Norge på et vis er et slags mini-internasjonalisering for selskap som skal operere salgsteder rundt om i Norge. Det betyr at selskap som opererer i Norge kan faktisk teste ut en internasjonal løsning, for å si det slik. Og da er vi over på kapittel 3, som er kundeservice. Det som står om valg av transportløsninger er vist grafisk med ulike typer, det er vist ulike typer varer du selger internasjonalt, så den kan du studere ved en passende anledning selv. Men i kapittel 3 så er altså da kundeservice. Og kundeservice det er en aktivitet, altså noe du gjør daglig. Men det kan være et mål for bedriften å si at jeg skal ha et visst nivå på kundeservicen. Men mest er det sånt som går da bygge opp boken sin, en filosofi. Altså du tror at det er lettere å overleve med som produsent om du har en mening om hvordan kundeservice skal fungere i bedriften din, så er det filosofitankegangen som dominerer i kapitlet.
Og konklusjonen er da, som jeg sier, ha litt bedre, eller i alle fall bedre service, enn kunden venter, selv om kostnaden kan være store, og er sånn at du lurer på om du har råd til det, eller bør gjøre det. For det viser seg, i de fleste tilfeller, når du går etter et eksempel, er at det var bedre å ta litt ekstra kostnader på seg, og gi litt bedre service, for kunden holder seg da til det produktet du tilbyr. Og så er det viktig å understreke. Det er store forskjeller fra land til land. Kundeservice i ett land kan ikke nødvendigvis overføres til et annet. Det er i tillegg et problem til når det gjelder kundeservice. En god del av det som skjer rundt service til kunder er faktorer som du ikke kan kontrollere, men kommer til enda til dem. Men det er altså sånn at du har ikke styring med servicen din, ikke minst for det er ikke du som gjør det, men de tilsette hos deg som gjør det. Og så liker vi da, og så minner jeg om, det har sikkert vært gjennom ABC-analyser hvis det har hatt innføring i bedriftsøkonomi. Husk 80-20-fordelingen. Altså det er 80% av inntekten er knyttet opp mot 20% av kundene. 80% av kostnadene er knyttet opp mot 20% av kundene. Og derfor så skal han da stort sett late en del av det som er omsetningen, det som skjer i kanalen og hva det måtte være, stort sett gå som det gjør det. For det som er den avgjørende biten er den femtedelen, og ikke de fire femtedelen som likevel fungerer. Og da har vi den kurven der, eller modellen der. Poenget med modellen til Gordon er følgende. Jeg tror jeg kan være en av det, leser plasseringen av de forskjellige komponentene som en måte understreker hva som er viktig. Og da står det her at kanskje det aller viktigste er kundeservice. I tillegg, når vi snakker internasjonal logistikk, så kommer ikke rundt transport til det. Men det vi kan si da er at dette er sannsynligvis det viktigste elementet i det han kaller logistikksystemet. Ingen av de andre har så stor innvirkning på hvordan du kan si du kan konkludere om logistikksystemet er godt nok. I tillegg, når det er internasjonalt, så må transporten fungere. Det betyr rett og slett at avstanden er større, men det trenger ikke ta lengre tid, for det er jo poenget med både Antonov-eksempelet og Blomster-eksempelet. Med rask flytransport så når du kunden på cirka et døgn, fra Europa til Japan, og du trenger ikke å arbeide lenge i Norge for å vite at hvis for eksempel du skal sende en pakke med posten, så er ikke sikkert den er fremme neste dag, men da får du her. Så transporten trenger ikke bli ta lengre tid, men selvsagt blir den dyrere, den skal gå raskere, men det er den andre viktige komponenten når vi snakker om internasjonal logistikk. Så det er det ene. Modellen er bygd opp sånn at det er de viktige elementene som står øverst og kommer først, og derfor er kundeservice det viktigste. Så gjør han følgende. Til hvert av disse elementene her så knytter noen sentrale faktorer. Skal vi se om han kommer tilbake til de fem andre. På kundeservice så lister han opp 6 stykker. Vi kan godt understreke at det må være sånn at kunden må stole på deg, så det som heter honesty på engelsk er viktig. Men vel så viktig er jo at hvis kunden kommer inn i butikken og forventer å få i varer som er tilgjengelig i butikken, og den ikke er der, så er det et annet viktig problem. Vi skal komme attende til en kort forsøk, men tid han brukte en del poeng på når det gjelder om å få varen fram til kunden. Han har et eksempel på slutten av boken, og dette her er det som han fokuserer på. Og så liker han å bruke litt YouTube-snacks for å få fram poenget.
og vi bruker da Faulty Tower, som snart skal komme tilbake til, når det gjelder kundeservice. Men den er snart da. Det er altså fem sentrale element i tillegg til det som heter kostnader. For hver enkelt, det sa vi ikke, men kan gå til en dag, så er det. I alle element, så vidt jeg husker i full fart, så står kostnad som et siste poeng. Så hver av disse her har et kostnadselement du bør ta hensyn til. Men ellers har de sine individuelle. Men alle sammen vil stort sett være sånn. I siste instans så handler et spørsmål om hva koster det? Eller har du råd til det? Som ville sagt på norsk. Eller i alle fall hvis du har noen slektninger i Vannilven som driver med aktiviteten, så er det da lønner det seg eller lønner det seg ikke. Og da er det fem elementer som er nevnt i figuren, som du finner på side 47, det som heter dependability. Dermed egentlig sier, altså, er produktet tilgjengelig for kunden i butikken? Eller hva hender han måtte søke og få det? Det neste spørsmålet er at når han kommer inn i butikken, er det i den hylla det skal stå når kunden kommer dit, eller mangler det? Og det er kanskje det viktigste. Så når jeg i min pure ungdom gikk på butikken, så i de kjadelsene så sa vi får det på onsdag, for at da kommer båten fra Bergen og leverer det, og da har vi det i butikken. De fleste kunder vil i dag si at hvis det ikke er i hylla, så går det til en konkurrent. Så det bør, eller må helst være i butikken, i en bestemt hylla, der kunden kan finne det den dagen han vil kjøpe det. Det er kanskje det mest sentrale i servicen, at ikke han kommer og ikke får da produktene på hjertet. At det kan hentes, så kunden kan ta det med seg hjem. Om ikke han kan ta det med seg hjem, så får han informasjon om at det kan, eller når det kan være tilgjengelig, det som heter sporing eller RFID. Det betyr at produktet er bestilt, er undervegs, og kunden kan til hver tid følge med hva det gjør. Og det er tilbudt posten også, men det hjelper jo ikke da at hvis du sender en pakke som skal være fremme på mandag, ikke kommer frem før torsdag, så er det ikke noe hjelp for deg som ønsker at vedkommende skulle ha pakken, la oss si, i Bergen på mandag, at den er i øyeblikk på Dombås, er på vei ned gjennom Gudbrandsdalen, skal via Oslo, opp Hallingdal, over fjellet og ned til på Vestlandskysten, der Bergen ligger, eller for det så langt ute. Og grunnen til at det ikke kommer videre, er at det først har vært stengt på Dombås på grunn av snøras i Romsdalen. Og så ble det stengt over Hardangervidda, for at det bleser så mye at det går ikke an å holde opp vegen eller kommunikasjonen vestover og så videre. Det siste elementet i kundeservice er at kunden tror han får et produkt som har visse kvaliteter eller egenskaper. Og hvis ikke det har det, så er kanskje det det største problemet. Og da ser vi at dette er måten han bygger opp tekstboken på. Han lager altså individuelle egenskaper ved de forskjellige temaene han tenker opp. Og så plusser han på kostnader på alle sammen, som sagt. Og da utvider han modellen da for hvert enkelt element med en liten ekstra boks. Så hvis jeg ønsker en oversikt over hva som står i det enkelte kapitlet, så er det egentlig bare å se utvidelsen hele veien gjennom, for det er strukturen i kapitlet. Så han bør være forholdsvis enkelt å lese. Og etter å ha brukt en del engelske lærebøker, så er dette en forholdsvis enkel engelsk å lese gjennom. Men det kan ikke få lov til å mene noe annet, men da kan vi diskutere. Men jeg mener at dette er den enkle engelske læreboken, på engelsk også, som du kan få. Så under elementet finnes det en egen boks, kapittel for kapittel. Og så tek han opp et eksempel fra et nederlandsk selskap, i det som heter Profile 3.1. Det betyr egentlig han teker et case på norsk, eller et eksempel. Og der han konkluderer med at du kan, eller selskapet konkluderer med at de kan ikke outsource logistikken.
det er det sentrale elementet i det selskapet holder på med. Altså må de være interne eller innenfor selskapet, og selskapet må ha full kontroll over dem. Og det som er poenget i dette selskapet her, er at hvis kunden tar kontakt, så skal det ta 6 sekunder før han tar kontakt til han får svar. Det betyr at det er forholdsvis mange som sitter på sentralbordet, og det er ikke sånn som når du ringer et norsk teleselskap og sliter med mobilen din, og så får du masse musikk som dreger ut og dreger ut, og etter en viss stund, halvannet minutt eller to, kanskje hvis du er heldig litt raskere, så kommer det en stemme og sier at hvis du vil, vi skal ringe deg tilbake. Men dette selskapet sier at vi skal ikke ringe deg tilbake, vi skal ta telefonen før det har gått 6 sekunder. Og 6 sekunder, det teker omtrent så lang tid. Og det høres langt ut når du ser til telefon, men det er den tiden de fleste telefonselskap bruker til å fortelle kunden hva du skal velge, hvordan du skal velge for å komme dit og dit. Her slipper du å vente på et eller annet. Du kan bare vente i maks 6 sekunder, så har du fått svar, uten å måtte taste flere taster for å nå dit. Og derfor så tenker det vanligvis lengre tid, men forskjellen på det norske systemet er at du blir oppfordret om å gjøre noe i de 6 sekunder, mens i det nederlandske systemet så er det sånn at nå er det rett før du får svar, og du slipper å gjøre noe mer. Det andre poenget deres er at du skal ha gode returordninger. Det vil si at hvis kunden ikke er fornøyd med produktet, så skal han enkelt, det skal være posisjonert, og raskt kunne returnere produktet og få det igjen. Og det betyr at hvert enkelt senter der du selger til dine kunder skal være forholdsvis nær. Og det er lett å si i Nederland, for jeg tror at hvis du kjører passelig fort nok, så er du ute av Nederland, enten øst-vest eller til med nord-sør, på en times tid. Du skal ikke ha reist mange ganger på tvers av Vestlandet for å oppdage at det bare ferja og ventetiden på ferja er nærmere en times tid. Og da har du altså kjørt på tvers av Nederland. Så det er ikke like lett å lage et sånt opplegg i Norge der du har nær kunde. At du får en tett kobling mellom avdelingene i bedriften. Men det kan i hvert fall være med å redusere avstand til kunden om du har i alle fall velfungerende intern logistikk og at avdelingene eller divisjonene jobber tett mot hverandre. Men i dette tilfellet så betyr det at det må være teknologiintensivt i tillegg. Men da er vi tilbake til figuren som de kanskje husker fra sist. Det betyr at du ikke nødvendigvis har ditt eget detaljledd, men du bruker for eksempel et senter eller en kontakt eller et eller annet som står for detaljist. For som de kanskje også har sist, så begynner vi med at det blir laget et produkt, det blir styrt omsetningen gjennom en internasjonal avdeling, og så går det ut til en grossist, vanligvis, før det kommer til en detaljist, der kunden er å handle. For de fleste av de produkter som blir omsett internasjonalt fremdeles, skjer ikke direkte til kunden, men via et ledd. Og det vil veldig ofte være da, altså en detaljist, det vil si en lokal butikk, som kan være en del av en større kjede. Og så tenker jeg et eksempel på franske butikker. For altså, hvis du selger en vare i Storbritannia og prøver å lage det samme opplegget i en fransk butikk, så har franskmenn helt andre vaner enn de har i Storbritannia. Franske kunder kjøper varen og bruker bil, men de forventer at butikken hjelper dem med å få varen ut i butikken. Det betyr at når de kommer til en butikk og kjøpt sine varer, så rekner ikke de salget for avsluttet før varen er ute i bilen, og de forventer at de som selger det hjelper til med å få det til. De er sannsynligvis flinkere til å bruke mobiltelefonen og nettet når de skal handle, så
det betyr at de har gjort seg opp med en mening om hva de skal ha. De kan bruke mobiltelefonen for å finne fram til det de skal ha, eller nettet. Og så dreger de for å handle. Men handelen deres i Frankrike er ikke avsluttet med at de har betalt for varer. Det er lett å se at amerikanske kunder foretrekker mesteparten av det de gjør, skal foregå i butikken, og ikke på nett, sånn som franskmennene ser ut til å foretrekke. Så det betyr at det er tre forskjellige marked du har, fransk, brittisk og amerikansk, så vil det være vidt forskjellige opplegg i de tre. Så poenget til Gaudin i denne delen av kapitlet er å si det er umulig å tenke seg at du kan generalisere hvordan du skal nå og handsame kunder. Servicen til kunder i de forskjellige markedene er forskjellige. Det er visse trekk som kan være like, men det er hele vegen ting som avviker. Og det betyr at kundeservicen er ikke mulig å definere ut fra den ene markedet. Og så går jeg inn om det å nevne det kinesiske markedet, som er kanskje den mest regulerte, der staten påvirker det som skjer langt mer enn det gjør i resten av verden. Det betyr at når du kommer til Kina, så må du altså forholde deg til kinesisk regelverk, som gjør at du kan ikke tenke i europeiske bane når det gjelder omsetning, for eksempel. Selv om det er trekk som ligner, så er det sånn at i siste instans så er det underlagt av staten pålegger å gjøre, og det kan endre regelverket forholdsvis raskt. Jeg vet ikke om noen av dere kan kjøpe kinesiske aksjer og handle på Shanghai-børsen, men det kom et utspill fra kinesiske styremakter, jeg tror det var tidlig forrige veka, som gjorde at det plutselig så feller verdien på Shanghai-børsen. Og det betyr altså at ulikt andre land, så er det sånn at staten i Kina i større grad påvirker det som skjer i økonomien enn de gjør i resten av, i alle fall Europa og USA. Frankrike har sannsynligvis flere spesialbutikker enn de har i England. Det betyr altså at vareutvalget er mye mindre, og hvis du da skal ut og handle deg brød, så kan du gjøre det i et bakeri. Hvis du skal pålegg, så må du gå til en annen butikk. Mens i Storbritannia vil det stort sett, i alle fall i London, der jeg har mine erfaringer fra med det i stund siden, er jo det at du kan gå inn i en butikk og få alt sammen. I spesialbutikker så forventer folk seg mindre service, for de vet hva de skal ha, og det er lett å finne det de skal ha. De er til og med villige til å godta lite personlig service. Og i alle fall når det gjelder Kina, så er priserne faste, og du får heller ikke kredit i noe særlig grad. Du må betale for det du har. Mens du i alle fall i Norge, godt kan handle på kredit, og at det er en veksende del av det som omsetter produkt i Norge, det tilbyr kredit for å være sikker på at de får nok kunder. Så dette er Kina, ligner litt på Frankrike. Forskjellen på Frankrike og Kina er altså at du får lettere tilgang til kredit i Europa, tror jeg, enn i Kina. Asia kan du ikke si, men Kina. Jeg tror at det er mulig å kan si, forhandle priser på enkel plasser å handle. I alle fall er det en mulighet, mens i Kina så vil det være faste. Stort sett så tror vi at det som skjer på kundeservice har vært utviklet i USA. Det betyr at når europeiske selskap er ute og konkurrerer internasjonalt, så møter de amerikanske selskap. Og det betyr at den amerikanske tradisjonen er den som legger føringer på hva som er akseptabel logistikk og logistikkløsning. Og derfor kan jeg si at når du internasjonaliserer, når det skjedde mer og mer internasjonal handel, så betyr det at det er et land som sannsynligvis legger mest føringer på det, og det er USA. Uh,
Jeg vil tro at servicekravet er størst i Europa. Det skyldes sannsynligvis at folk har bedre råd, og har de bedre råd så betaler de mer, og betaler de mer så forventer de mer service. Men det betyr da at hvert enkelt selskap som bestemmer seg å selge i et internasjonalt marked, må vurdere hva mye service skal vi tilby en kunde for det produktet som vi ser. Og da er det vist to figurer som gir oss to viktige indikatorer. Det ene er hvor mye er vi villige til å legge i potten for å skaffe oss kunder som er fornøyde. Altså direkte utlegget du har for å tilby servicen. Og vi kommer til enda til en del faktorer som påvirker, men det enkleste er å si du må ha tilsette som er villige til å gjøre den jobben. De tilsette, hvis de skal gjøre den jobben, så bruker de mer tid. Og jo mer tid hver enkelt tilsett bruker på en kunde, jo flere tilsette man har, så det er et rent pengeutlegg. Så det er det ene. Det andre betyr følgende. Hvis det er sånn at du er forholdsvis stor, og har en forholdsvis stor del av marknaden, så er du sannsynligvis mindre villig til å gi marginale eller de siste kundene tilsvarende service. Du er vorten så stor at du har stor nok omsetning, og da å gi ekstra service for de siste kundene er sannsynligvis ikke det som du tjener mest penger på. De som sprer rykte eller kunnskapen om, eller får andre folk til å velge det produkter du selger, de er allerede på plass. Og de som kommer nå er de som er på slutten. De som egentlig blir påvirket av de som er på plass. Og det betyr at den servicen du har gitt til kunden før, er det maksimale du vil gi. Og de som kommer på slutten, så vil ikke du bruke veldig mye ekstra ressurser på dem, i motsetning til hva du gjorde for å få dem inn i markedet for de første kundene, mens marknaden var liten for din del, men potensialet var stort for å bli stort. Så, to ting. Kan vi ikke koste det direkte for å tilby servicen? Det er det ene elementet i dag. Og det andre elementet er du et stort dominerende selskap, så er ikke det sikkert at du vil bruke alt for mye ressurser på å gi ekstra service for de siste eller de marginale kundene. Så du for seg går det følgende. Du må velge deg en strategi for hva service du kan tilby kundene. Nytten av det servicetiltaket du innfører må vurderes i forhold til hvor mye du selger. Det er altså den ene figuren. Hvis det er sånn at du allerede selger mye, så vil nytten av et ekstra tiltak sannsynligvis være lite, og du bør vurdere om du bør få til deg det ekstra kostnaden. Så det er den ene figuren viser. Altså tiltaket, hvis du har stor omsetning, har sannsynligvis liten påvirkning av salget ditt, og derfor så skal du ikke bruke penger på det. Men det største problemet er som alltid, du kan sannsynligvis ikke påvise direkte eller på synlig måte at tiltaket fungerer. Ditt sett av faktorer som påvirker at kunden kjøper produkt, servicen er en del av det. Om det er servicen som avgjør at det blir kunder, eller servicen som gjør at det er helt synlig blir flere kunder, det er vanskelig å vite. Så vet at det har en innvirkning. Problemet er at du faktisk ikke engang vet om det er positivt eller negativt, men det er vanskelig å rekne seg frem til effekten av det, så du må rett og slett ta en sjanse for å si det sånn. Så i siste instans så blir det som da står nede i den boksen, altså punkt nummer 6. Dette koster. Er det sånn at de kostnader du tenker på deg, er det sånn at de kan forsvares både på kort og lang sikt? Eller er det sånn at det koster for mye i forhold til hva du faller ut? Og det der går det litt sånn vanskelig å tolke, for han sier at du skal nok ta på deg en del ekstra kostnader. Men dette her spørsmålet reiser jeg også. Kommer ikke en del, altså kommer ikke mer kostnad skal du ta på deg, det er det som er avgjørende. Så inntil et visst nivå, så
så må du rekna med at du må ha en del kostnader. Men så er det da, når skal jeg si som så, nok service er nå nok service. Kunder som nå dukker opp, de må godta det som er der. Jeg tror ikke at de kundene skaper så store inntekter, hverken på kort eller lang sikt, til at de kan dekke opp de kostnadene som jeg har. Så det er altså ikke et samsvar med de kostnadene jeg har, og det utbytte jeg har. Og da er vi faktisk kommet så langt at hvis du er et stort dominerende selskap, så kan du faktisk bruke andre virkemidler, for eksempel pris, og holde konkurrentene ute, slik at du trenger ikke å tilby ekstra service, for du er så dominerende at andre klarer ikke å konkurrere med deg på pris, og dermed heller ikke på service, for de har ikke råd til den ekstra kostnaden som service er. Så kan vel konkludere med at du kan, i tillegg til Gordø, for det er det som har god tid, lese en som heter Jean Tirole, han er en fransk mann, han fikk Nobels, eller minneprisen i økonomi, som han egentlig heter, nå i høst, som den siste som har fått han, og han har jobbet veldig mye med dette her. Altså store selskap som dominerer en marknad, kan ved enkle prismekanismer sørge for at de unngår konkurranse, og du trenger ikke yte ekstra service hvis det er ingen å konkurrere med, kan vel med seg bli konklusjonen. Så da går det egentlig å si her, er da litt i forlengelsen av Tirol. Hvis det er sånn at de kostnadene du nå har påtaket deg er nok til å bli store og dominerende, så trenger ikke du å gi ekstra service for de marginale eller siste kundene. Det enkleste er å tenke som så, ja, man kan bruke Apple-eksempelet fra sist, altså det er ikke sånn at Apple kommer den dagen de har sagt de er tilgjengelige med sitt nye produkt. Det dreier av og til ut, produktet er ikke ferdigstilt, teknologien er ikke endelig utviklet, og så må kunderne finne seg i å vente. Hvorfor finner de seg i å vente? Jo, de skal ha en iPhone eller en iPad. Det er ingen annen plass å få den, og alt som de finner seg i, at selv om du trodde du skulle få den den 5. januar, så viser det at du ikke får den før den 25. januar. For det er så mye som ikke har fallet på plass i den rekkefølgen som Apple tenkte seg når de skulle lansere det, og de forventer det. Så et døme kan da være Apple, der du ser at servicen kunne ha vært enda bedre, men at selskapet vet at kunderne forsvinner ikke. De har ingen plass å forsvinne til. Det er ingen alternativ de velger. Det kan ikke være noe som er litt i tvil om de skulle velge iPhone og iPad, men de har mange nok kunder som ikke lett seg påvirke av det som er servicen, som ikke er helt 100% for å si det sånn. Og da er vi kommet så langt at da tar vi en liten pust i bakken, slik at jeg får lov til å ete denne vaflen, sjekke at teknologien fungerer, og så er vi snart i gang med neste.